Nei, det føles veldig bra. Godt å få ting på plass nå. Det har vært litt usikkerhet en stund, men jeg er veldig fornøyd med den avgjørelsen om å skrive tre nye år, så gleder meg til fortsettelsen. Nei, det er klart, det har jo hatt en stor innvirkning på valget mitt, og jeg føler klubben utvikler seg i rett retning hvert år, og nå får vi Champions League-kvalik neste år, så det må jeg se frem til, og jeg gleder meg til å være med på reisen. Ja, nå har jeg jo vært i gruppespill i Europa League og Conference League, og hvis vi skulle fått til et gruppespill i Champions League i tillegg nå, så kan jeg nesten bare legge opp for å prøve på det, så nei, jeg gleder meg. Det har vel ikke vært bedre enn det nå egentlig, så det er en herlig gjeng som er der inne, og vi pusher hverandre hver dag og holder sammen i tykt og tynt, og det er kanskje derfor vi har fått de resultatene vi har fått i år, så gleder meg til å fortsette å være med i den garderoben. For jeg har blitt litt målfarlig noen år og fått litt mer målpoeng, så det er jo en del av det som er evaluering her også, at vi spiller en formasjon som passer meg i oppålikt, der jeg får brukt mine kvaliteter og kommet i boks og vært med på skortmål og fått assister, så det er jo en stor del av evalueringen det også, og med å bli her, at jeg spiller en formasjon som passer meg hånd i hanske. Nei, jeg skal prøve å fortsette å få enda litt mer mål på neste år og holde meg enda litt mer skadefri og ikke gå glipp av så mange kamper, så skal det bli bra der. Nei, det har jo egentlig vært en super sesong. Det har vært litt mye skade nå på slutten av sesongen, men før det så har det egentlig gått på skinnene. Og laget har ikke merket når folk har vært ute. Vi har hatt et helt lag ute med skade i år, men de som kommer inn og gjør en fantastisk jobb. Vi bare fortsetter å vinne, så vi skal bare fortsette med det. Det er bare positivt. Ja. Vi har en solid tropp som kan komme inn og steppe inn for hverandre, så det blir bra. Ja, han var ganske optimist før kampen, men jeg tror når jeg sa at han kan bare se hva som venter. Og jeg tror de fikk seg et lite sjokk med de som møtte de her, og det ble jo tøff kamp for dem. Fikk har stukket han litt nå etter kampen og spurt om han kom til å øve det, men så nei, det var bra det. Det var godt å få satt han litt på plass, så slipper jeg å høre noe mer der denne sesongen. Nei, det er fantastisk. Det er vel nesten første gang etter jeg kom her til klubben at det er helt fullt satt, så håper vi klarer å få til det flere ganger, fordi det var vondt å sitte på tribunen og ikke være ute på det på søndag, så gjerne komme tilbake.